Denne høsten så har vi i ledelsen ønske om å ha bærekraftig etterfølgelse som tema. Ordet bærekraftig tror jeg ble kåret til årets nye norske ord i 2017, så det på en måte ganske nytt. Men etterfølgelse eldgammelt. Talen min i dag har jeg tenkt å kalle to ting Jesus sa og en ting han knapt nevnte. Og som en intro til denne talen, la dere merke til hvem Philip André, som ble døpt i dag, hvem han så på under dåpen. Pappaen sin, som holdt han med stolthet, glede, kjærlighet. Da Philip ble døpt, så han på pappaen sin. Vi skapt til å være alene fra fødselen av? I en film på YouTube, som jeg har vist en del sammenhenger i forbindelse med samlivskurs, med to veldig kjente, anerkjente forskere og fagpersoner innenfor psykologi, barnepsykologi og tilknytningsteori. To som heter Sue Johnson og Edward Tronick. Sistnevnte har vært leder for en avdeling ved Harvard University i USA. De siterer en amerikansk poet og humanist i dette innslaget. Han heter Walt Whitman. Oppsummerer: «We were together. I forget the rest.» Mennesket nærmest designet for tilhørighet, for tilknytning, ikke til isolasjon og aleneliv. Vi har behov for en omsorgsperson. Og så kan man undres, for dette en ganske bred faglig enighet, hvor kommer det behovet fra? Hvorfor det sånn? På en måte skulle man tro, kanskje utifra en sånn overlevelsesperspektiv, hadde det ikke vært bedre om vi var individualister som ramlet i gulvet der livet startet og gikk videre derfra med det utgangspunktet. Jeg tror det sier noe om Gud, og jeg tror det sier noe om hans intensjon. Jeg tror det lagt i oss fra skaperen hånd. Det naturlige for oss mennesker, det å være sammen med Gud. Å ha en tilhørighet. Og det å få lov til å vandre med noen, det naturlig for oss mennesker. I Mika kapittel 6, vers 8, et av mine personlige favorittvers, kan vi lese: «Han har kunngjort for deg, menneske, hva godt og hva krever Herren av deg? Bare at du gjør rett, viser trofast kjærlighet og vandrer ydmykt med din Gud.» To ting Jesus sa. Det første «følg meg». I Matteus evangeliet kapittel 4, vers 18, så gjengir evangelisten følgende: «En gang Jesus gikk langs Galileasjøen, fikk han se to brødre, Simon, som kalles Peter, og hans bror Andreas. De var i ferd med å kaste not i sjøen, for de var fiskere. Jesus sa til dem: «Kom, følg meg.» Markus forteller samme historie. Allerede i første kapittel i Markus evangeliet, i vers 16-17, kan vi lese: «En gang Jesus gikk langs Galileasjøen, fikk han se Simon og Andreas, bror til Simon.
De holdt på å kaste noe til sjøen, for de var fiskere. Jesus sa til dem, «Kom og følg meg.» To uavhengige vitner forteller akkurat det samme. Jesus sa, «Følg meg.» Hvordan skal man forstå denne oppfordringen? Jeg tenker at det en invitasjon, ikke en formaning. En invitasjon, ikke en formaning. Og jeg tror at det å følge Jesus, det fra skaperens side, fra faderens hånd, i tråd med grunntanken, intensjonen. Å følge Jesus en berikelse, ikke en plikt. Følg meg. Hvem sa Jesus det til? Var det skoleflinke, godt utdannede folk? Var det folk med mye penger? Eller hadde en posisjon i samfunnet? Var det folk som levde et tilsynelatende vellykket liv? Var det de store og de sterke? Legg merke til at Jesus ikke startet med å si, «Du, skjerp deg, og så kommer du til meg.» Han sa ikke, «Nå må du slutte å synde. Nå må du rydde opp og ta tak i livet ditt, og så følger du meg.» Han sa ikke noe sånt som, «Skaff deg en partner, unger, villa, Volvo og hund, og så følger du meg.» Der disse var, de han møtte, sa han det til. Følg meg. Og de slapp det de hadde, og fulgte invitasjonen, fulgte Jesus. Jeg har lyst til å oppmuntre deg på denne enkle forståelsen. Gi den rom i din hverdag, i din tanke, i ditt kristenliv, og dine takkebønner. Jeg følger Jesus. Jeg følger Jesus. I medvind. Gjør det. I motgang. Gjør det. Og du går aldri alene. Så vil jeg si noe om som Jesus knapt nevnte. Og det ordet burde. Jeg søkte på ordet burde på Bibelselskapet sin side, og det gir 4 treff i evangeliene. Det første Matteus evangeliet kapittel 18, hvor Jesus forteller en lignelse som kalles en ubarmhjertig tjeneren. Der sier Jesus i denne historien, «Hele gjelden etterga jeg deg fordi du ba meg om det. Burde ikke også du ha vist barmhjertighet mot din medtjener, slik jeg viste barmhjertighet mot deg?» Der brukes ordet «burde». Og i Matteus og Lukas evangeliet så det en situasjon hvor Jesus på en måte konfronterer den kirkelige makteliten i samtiden. Han sier «Ved dere skriftlærde og farisere, dere gir tiende av mynte og anis og karve, men forsømmer det som veier mer i loven. Rettferdighet, barmhjertighet, troskap. Det ene burde gjøres, og det andre ikke forsømmes.» Og den fjerde treffet vi får også i en lignelse. I Matteus evangeliet kapittel 25, under lignelsen om talentene, så sier Jesus til en av de tre som fikk ulike mengder, han sier til den som fikk ett talent og som gravde den ned, og kom tilbake med det ene uten å ha fått det til å vokse og gro.
I denne historien sier Jesus, da burde du ha overlatt pengene mine til den som driver med utlån, så jeg kunne fått dem igjen med renter når jeg kom tilbake. Og det de få stedene ordet burde gjengis, i alle fall ifølge Bibelselskapets søkemotor. Og det synes jeg veldig interessant. Jesus bruker ikke «du burde» eller «du burde ikke», hverken som en taleform eller veilederstil. Jesus introduserte ikke noen form for burdisme overfor sine etterfølgere. Men det kan være fort gjort å gjøre det selv. Vi kan ikke lese i evangeliene at Jesus brukte det ordet veldig aktivt. Men det kan bli en utfordring for oss selv som selvpålagt. Ordet tankebane, jeg burde ikke, det blir fort en bør fremfor et ror i etterfølgelsen av Jesus. Jeg har lyst til å oppmuntre deg til å ta til deg ordene i Galaterbrevet kapittel 5, vers 1, som en avslutning av det punktet. Til frihet har Kristus frigjort oss. Stå derfor fast, og la dere ikke tvinge inn under slaveåket igjen. Det andre utsagnet Jesus sa, som jeg vil trekke fram i denne talen om bærekraftig etterfølgelse, Matteus evangeliet kapittel 11, vers 28. Kom til meg, alle dere som strever og som bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile. Kom til meg, alle dere som strever og som bærer tunge byrder, jeg vil gi dere hvile. Det trøst til oss og til deg som kanskje har ting i bagasjen du synes det tungt å bære. Trøst til deg som kanskje synes dagene kan være grå, vanskelige. Trøst til oss som kjenner på at samtiden virker utrygg, kanskje skremmende, og fremtiden akkurat nå litt usikker. Jesus tar imot alle de strevende, alle oss, og vil gi hvile. Noen ganger kan det å stoppe opp og få lov til å lempe av litt tung gråstein fra livets sekk til Jesus være godt. Jesus inviterer deg til å gjøre det i dag. I Johannes evangeliet kapittel 14, vers 27, kan vi lese, «Min fred gir dere. Ikke den fred som verden gir. La ikke hjertet bli grepet av angst og motløshet.» Hva har jeg sagt i denne talen som nærmer seg veis ende? Jeg har sagt at det å følge Jesus det naturlige livet for oss som skapt av Gud, hans barn. Jesus inviterte ikke ensidig vellykkede utvalgte til å følge ham. Han inviterte alle. Og deg. Jesus veiledet ikke gjennom du burde ikke. Jeg vil oppmuntre deg til å ikke la burde bli et åk for dine tankebaner, din tro eller din hverdagsvandring med Jesus. Ta imot friheten Jesus har gitt deg,
og gi den friheten, Jesu frihet, rom i dine tanker, handlinger, bønner, takksigelser, prioriteringer. Del det du strever med, og del byrden dine med Jesus som en del av din hverdagsvandring med han. For han vil og kan gi deg hvile. Og til slutt, den som tar imot Jesus, kommet hjem. Den som følger Jesus, kommer frem. Jeg ber. Takk, Jesus, for din invitasjon som står i lyset av din frelseshandling, hvor du ga deg selv for meg, oss alle, til liv. Til syndenes forlatelse, til oppstandelse. Helligånd, takk at du handler i oss og hjelper oss å se hvem vi følger og lærer oss hvordan vi kan følge. Hjelp oss til å gi deg handlingsrom sånn at vi kan fortsette å følge med enda større frimodighet og glede. Du kjenner oss som her, hver og en. Jeg ber om din velsignelse over hver og en. Amen.